Ja, jeg heter Adrian Lillebø og er matroslærling her i Island Offshore på båten Island Klippe. Dette er en båt som går på spotmarkedet og er veldig mye rundt omkring. Og naturen her har vi vært i Stavanger og Kristiansund, fått litt kystseglas opp i årene og ned igjen hit til Bergen. Ja, arbeidsoppgavene mine her på båten er jo å delta i det daglige arbeidet. Jeg går jo bare 8-6, siden jeg ikke har lov til å ha noe sånn spesielle vakter og sånt. Så det har gått mye i maling i naturen, og generelt vedlikehold da, siden vi har logget en del til kai. Annen det så deltar jeg for det meste på, med det de andre matrosene driver med, som vasking og ja, vedlikehold, fortøyning, sjekking av vasking av tank og ja, egentlig nesten alt. Det er ikke alt jeg har lov til å være med på så lærling nå. Det er en veldig kjekk gjeng ombord. Jeg har jo vært her en gang på utplassering også. Og det er ikke helt det samme mannskap som jeg er nå da, men det går godt i lag med alle.